Hei, hei. Jeg heter Anne-Lise Søvde, og i dag har jeg lyst til å fortelle deg en fortelling, eller historien, om profeten Jona fra Det gamle testamentet. Da har jeg med den her, som er noen nøkler som går til hytta, og så er det en kork som gjør at disse nøklene vil flytte opp hvis de havner i vannet. Og som noen av dere husker, så havna nettopp Jona i vannet, og da skal vi se om han flytter opp, eller om han er blant de som synker. Jona levde på 780-750-tallet, rundt der, før Kristus. Og han bodde i nord i Israel. Israel var delt på den tida her, og han bodde i den nordlige delen. Og en dag så kommer Gud til Jona og sier, «Jona, vet du hva? Nå har jeg et oppdrag til deg. Du skal bli misjonær. Du skal reise langt, og du skal bringe et ord, en beskjed fra meg. Misjonær?» «Jeg?» sier Jona. «Ja, du skal reise til Ninive.» Og Ninive var hovedstaden i et stort land som het Assyria. Det lå langt unna Israel, og han hadde en lang reise foran seg. Men Jona ville ikke reise til Ninive. Han hadde hørt at det var ikke et bra sted å være, så han ville heller reise motsatt vei. Så tok han en tur til Jaffa, hvor båtene gikk i motsatt retning, og kjøpte en billett som skulle ta han til Tarsis i stedet. Og noen har hørt historien om den store orkanen, og flommen, og regnet, og uværet som kom over båten. Og da var det sånn at Jona lå og sov i bunnen av båten, mens alle de andre sjømennene, de ropte og til sine guder, og de visste ikke hva de skulle gjøre, og kaste all lasten de hadde med seg. Så vekker de Jona og sier, «Jona, hvorfor ligger du her og sover? Du må også be til din Gud om at vi skal slippe unna med livet på det her.» Så sa Jona, «Vet du hva, jeg kan ikke det. Jeg kan ikke snakke med Gud nå, for jeg har nettopp gjort det motsatte av det han ba meg om. Han ba meg reise til Ninive, som er hovedstaden i Assyria, men jeg reiste motsatt vei.» Og etter å tenke seg om, så sa Jona, «Vet dere hva, dere må bare kaste meg over bord. Og så kommer stormen til å stille, og så får det skje med meg det som skjer.» Og først ville de ikke kaste passasjeren sin over bord. Når Jonas insisterte, så gjorde de det likevel. Men Gud så Jonas i vannet. Og der sendte han en fisk, en stor fisk, og kanskje det var en hval, og slukte Jonas. Og der inni magen til hvalen, så ropte Jonas til Gud om å redde livet sitt. «Og hvis du bare la meg slippe ut denne gangen, Gud, så skal jeg gjøre alt det jeg har lovt deg.» Og Gud svarte Jona. Han så Jona inni magen til hvalen og kastet han opp på land. Og når Jona krabber opp på stranda, så sier han, «Gud, vet du hva, nå skal jeg holde det jeg har lovt, og jeg skal reise til Ninive.» Og så dro han til Ninive. Mange dager, og kom inn i byen der med et budskap som var utfordrende. For Gud hadde sett all ondskapen i Ninive, og nå hadde han sett Jona til å si at vi vil ikke ha noe mer av det her. Om 40 dager kommer jeg til å ødelegge byen, fordi dere har fylt byen med ondskap. Og det synes Jona var greit, for han likte ikke Ninive så godt. Han synes det var jo et fiendeland. Og når han så seg rundt, så syntes han at byen var full av synd og avgudsdyrkelse, og det som han ikke likte, det som var urett. Så satte han seg opp i lia med god utsikt, for han skulle se når Gud dømte Ninive. «Om 40 dager skal Ninive bli ødelagt», ropte han ut i byen. Det var budskapet. Og Jona satte seg og ventet, og ventet, og han ventet enda lenger. Det kom ingen dom over Ninive. Det som skjedde var at både kongen i Ninive og folka i Ninive, de så at det de gjorde var ondt.
De så at det de gjorde var urettferdig og vondt, og de angra på syndene sine. De vendte seg om til Gud, og de ropte til Gud om tilgivelse. Og vet du hva? Gud tilga dem. Men det gjorde ikke Jonah. Jonah skulle gjerne se at disse menneskene ble ødelagt. Det var jo fiendene hans. Og han sitter der og venter og rasler med nøklene, og han bygde seg en hytte oppå der. Og når sola brenner ham, når han sitter og er solbrent og sint på Gud, så sier han, Gud, hva gjør jeg her? Hvorfor sendte du meg hit? Ikke engang har du oppfylt det som du sa. Og da måtte Gud vise Jonah at det han egentlig ønsket, det var jo selvfølgelig å tilgi folka i Ninive. Det han ønsket var jo å vise at han var glad i dem, og gi dem en ny sjanse. Og Jonah hadde satt seg i skyggen av et tre, og når det tre visnet, så ble han sint på Gud og ville dø. Så sier Gud, Jonah, hvis du er så glad i treet, så er jeg 1000 ganger mer glad i menneskene i Ninive. Hvis du er glad i skyggen, så er jeg veldig glad i alle barna, alle voksne, alle kvinner, alle menn, alle studentene og alle ungdommene i Ninive. Og nå har jeg tilgitt det. Jeg skal ikke ødelegge likevel. Hva kan vi lære av Jonah? Vi kan lære at vi også trenger tilgivelse. Vi også trenger en ny start å omvende oss. Og da, fordi Gud elsker oss også enormt mye, og mer enn vi elsker hverandre ofte også. Når vi ikke kan forstå at Gud kan tilgi noen som har gjort oss vondt, så kan han det. Og så kan vi få tilgivelse. Og vi kan få en ny start. Og det kan vi også bli minnet på hvis vi prøver å gå i motsatt retning av den som Gud har pekt ut for oss. Vi prekker.